It's all good, it's very good. And then I have one room called Wolf Room, the food place. Ja, mens jeg husker det, ny plan. Da skal vi se det på planen først. Vi er nå kommet her. På en eller annen grunn så følger vi planen, det er helt tilfeldig. Opprinnelig oppsatte. Det er ofte det vi flytter oss litt. Men vi har nå fulgt av planen. Vi skal snakke med kapittel 12 og kapittel 13 i dag. Og det som man ser her er at i høstferien så er det ingen forelesning. Grunnen til det er at høyskole aldri helt klart å bestemme seg for om de har høstferie. Men i og med at noen kurs ikke blir gitt, så synes jeg like greit at ingen blir gitt. Så enten eller, men nå er det blitt ingen da. Så da har vi egentlig fri. Selvfølgelig kan vi da jobbe med øvinger eller lese bok og gjøre andre ting hvis vi vil. Greit. Den ligger på nett. Da skal vi snakke om detaljer. Dette er et stort problem når vi skal lage mange datasystem. Dette er sikkert årsaken til at veldig mange offentlige datasystem går i dass. Det er fordi at det er for mange detaljer å håndtere. I stedet for å sette seg ned og tenke på hva er det viktigste med dette nye systemet, konsentrere seg om kjernedelen, så hiver man inn alt som man kunne tenke seg å ha i et datasystem. Det gjør at det blir stort, det blir uhåndterlig, og du kommer aldri i mål. Det er spesielt et problem for det offentlige, fordi at der er det ofte vanskeligere å ta beslutninger. I det private så har du kanskje sjefer som er noe tøffere enn i det offentlige, litt mer makt. Og i en privat bedrift kan sjefen si, akkurat sånn vil jeg ha det. Men i det offentlige så får man ofte konsensus, enighet, med at alle får med alle sine krav. Da får du en uhåndterlig kravspesifikasjon. Det vi gjør når vi utvikler system på næringslivet, det er å si at nå tar vi kjernedelen først. Det er noe du må ha med. Du kan ikke ha et halvveis system, da virker det ikke. Du må ha med det viktigste, og så sånn nice to have, det tar vi i neste utgave. For det første får du da et renere og enklere system å lage. Men for det andre så viser seg at mye av det der nice to have, det ønsker man ha gitt dagens situasjon uten datasystem, med et gammelt datasystem. Når de får det nye, flotte datasystemet, så er det ikke sikkert de trenger de funksjonene. Og det kan være helt andre ting de trenger. Så på en måte så kan du i dag se behovet for et nytt system, de viktigste tingene. Så lag det først, og så oppdager du at mye av de ønskene som kom før du startet utviklingen, det er ingen som kommer med de etter de har fått systemet. Vi skal gjøre det her gjennom en case, og den casen er fra telekommunikasjon. I 1996 var det jo en politisk tid, sant? Egentlig startet med Reagan, og gjennomført i Europa, stort sett av Margaret Thatcher i England. Det var sånn deregulering. Ta vekk gamle offentlige reguleringer, la forretningslivet og markedet spille helt fritt. Det var tanken. Og man åpnet for nye aktører på mange områder, ikke minst innenfor flysektoren. For før det her, så hadde jo de store selskapene, British Airways, Lufthansa, SAS, konsesjon, og ingen andre fikk konsesjon til å fly noe som helst. Men så deregulerte man, så at for nå er det fri konkurranse.
Ok, dette er innenfor telekommunikasjon. Vi har det samme i Norge. Ideen var å åpne for nye aktører, mer konkurranse, lavere priser, flere produkter, ikke minst. Få med nye tjenester. Utnytte ny teknologi, IP-telefoni, mobil og så videre. Ja, og som, akkurat som vi har kommet til Norge, så ser vi på at deregulering også er andre sektorer. Sånn. Før hadde fergeselskapene faste avtaler med Vegvesenet, og nå må de ut på anbud. Okay, hva er konkurranse? Og denne her er en veldig kjent figur av han, Michael Porter, som hvis dere tar logistikkurs eller økonomikurs, dere kan helt sikkert se. Men ideen er at her har du eksisterende konkurranse. Det er mellom et sett av firmaer som konkurrerer. Og det er klart, innenfor et regulert område, så er det et fåtall selskaper her, ingen andre får lov å komme med. Ok, når du da slipper alt der fritt, så kan det komme nye aktører inn i markedet, og kan levere tjenester på en ny måte. Godt eksempel i Norge, at Norwegian kommer inn, leverer rimeligere tjenester enn SAS, tar vekk noen av de godene SAS hadde ga før, og så satser de på lavere priser, ny måte å selge billetter på, solgte billetter på nett, og kanskje litt dårligere service ombord. Men det var altså en ny idé. Og i Norge var det Norwegian, og så masse andre selskaper i andre land. Så har selvfølgelig vi som kjøper en viss konkurransekraft, vi som kjøper flybilletter, eller teletjenester, eller hva det måtte være, vi kan da hoppe til en annen leverandør, eller en annen type tjeneste. Hvis fly er dyrt, og buss blir billig, og det blir masse nattbusser til Oslo, så kan vi velge å ta buss til Oslo i stedet for fly. Det skjedde en tid, nå er det akkurat det motsatte som skjer, nå er flybud så billig at folk tar fly i stedet for bussen. Så har vi de som leverer varer og tjenester. De kan ha konkurransekraft, spesielt hvis det er mangel på de tjenestene som leveres. Og substitutter. Igjen eksempelet. I stedet for å ta fly, tar vi buss. I stedet for å ta buss, tar vi fly. Vi tar buss i stedet for tog. Det er typiske substitutter. Det er selvfølgelig et annet substitutt, og det er at vi kan velge å ikke gjøre noe i det hele tatt. Hvis det er veldig dyrt å fly til Nord-Norge, og du blir invitert til en 50-årsdag i Tromsø, så kan du si, nei, jeg har ikke råd. Så det er også et substitutt. Og ofte er det vi bruker den alternativet, sant? Oi, nå er det billig å fly til Berlin, kanskje vi skal ta en tur til Berlin, så du flyr fordi det er billig. Men du kunne vært hjemme hvis det var dyrt. Så her har vi en mix av konkurrerende bedrifter, og det man ønsker da er at konkurransen skal bli størst mulig, og at det spesielt skal være mulig for nye bedrifter med nye ideer, kanskje ikke så feite bedrifter som de gamle, kanskje bedrifter med mer effektiv kostnadsstruktur, og få lov å komme inn i markedet. Det er hele ideen med moderne kapitalisme. Ok, innenfor telekommunikasjon så har man USA, et sånt Federal Komité som styrer det her, og de sier at incumbent local exchange carrier, det er altså et, det ordet bruker man mye i USA, det er et eksisterende. Eksisterende telefonselskap skal gi da tilgang til alle sine infrastruktur. For det er problemet her, i USA har du svært selskap AT&T, som eier alt. Og skal du konkurranse, så kan ikke du begynne å bygge opp, legge ut telefonlinjer på nytt igjen, bygge nye sentraler. Så konkurranse betyr at de eksisterende selskapene må åpne opp sin infrastruktur for nye selskaper. Og samme lovregel har vi i Norge. Når Volvik med sitt, hva det heter nå, Ludo, eller Chess, eller hva det heter, forsøker å komme inn i norske markedet, så bruker han tilsvarende lovregulering. Så han kan da gå til nettkomiteen nå og si at jeg ønsker å bruke deres nett. Jeg ønsker å bruke deres infrastruktur, deres sentraler, deres antenner, og så videre. Og da må de gi det til han, ut fra samme pris som selskapet betaler internt. Det er ideen. De krangler selvfølgelig om hva som er intern pris, men ideen er at Telenor skal ikke få billigere tjenester fra Telenor enn det disse andre selskapene får. Og det her gjelder ikke bare tilgang til den tekniske infrastrukturen, også til datasystemer,
provisioning, det er sett opp nye telefonsamtaler, vedlikehold, reparasjon og regnskapsfunksjoner. Dette skal de også få tilgang til. De må selvfølgelig betale på det, men de skal egentlig ikke betale mer enn det det egne selskapet betaler. Og de har jo innsett her i 1996 at de må også gi elektronisk tilgang til alt det. Så dette er reguleringen, dereguleringen, altså lovene som gir grunnlag for økt konkurranse. Ok, så de tradisjonelle selskapene blir tvunget til å åpne all sin infrastruktur for nykommere. Linjer, sentraler og programvare. Også veldig viktig. Begynnelsen er suksess. Mange nye selskaper kom inn, og så viser jeg at det var ikke så enkelt likevel. Masse konkurser. Jeg tror 90% var borte etter 5 år av de nye selskapene. Problemene er programvaren. Den tekniske infrastrukturen, sentraler, linjer og så videre var i og seg grei nok, men programvaren var mangelfull. Denne der Operation and Support System, OSS, de skal brukes for å registrere nye kunder, for å sette opp samtaler og fordele inntekter mellom aktører. Vi har et problem her. Hvorfor vi tenker på en fastlinjetelefon. Her står du med telefonapparatet. Og så ringer du opp til en sentral, og så går samtalen gjennom flere sentraler, kanskje til mange land, frem til en annen mottaker her. Og i den prosessen her kan mange telefonselskaper være involvert. I USA kan den være eid et lokalt selskap. Så kan du ha et sånn, kall det sånn fjernvalg. Altså et selskap som tar seg av de lange linjene. Dette her kan være utland. Så kan du ha et nytt lokalt selskap her. Ok, så vi har en kjede som må settes opp for at den telefonselskapen skal fungere. Det selskapet her sender regning til kunden, men fordeler sine inntekter på alle de andre. Vi ser at dette blir fort svært komplisert. Og det skapte problemer for de nye aktørene. Så i år 2000 var det 700 nye teleselskap, 90% måtte gi opp. Og i dag er det nesten 99, nesten 100%. Så den fikk ikke det konkurranseutsatte markedet den hadde bedt om. Og spørsmålet, hvorfor gikk ikke det bra? Og da er vi analysert det her, og så finner vi ut at telekommunikasjon er spesielt vanskelig. Det er en teknologi som er oppfunnet for Graham Bell og andre på 150 år siden, dominert av store aktører i 130 år. I Norge var det Televerket, som hadde kontroll med alt tel frem til 90-tallet. I USA var det AT&T. Infrastruktur lagt ned over lang tid. Det er kompliserende, for det betyr at du har mange typer teknologi i den infrastrukturen. Og så var det forskningsdrevet. Det var hard konkurranse fra nye løsninger. Sant? Dataoverføring, streaming, IP-telefoni og så videre. Skype. Så spesielt de siste årene har det vært stadig nye teknologier som kommer inn og driver hard konkurranse. Og det er jo egentlig vært slik at for 10 år siden så var telefon det teleselskapene tjente penger på. I dag er det nesten sånn at du får telefon gratis. Men det er dataoverføring de tjener penger på. En dramatisk forskjell mellom det å få konkurranse i telesektoren og i for eksempel flysektoren er at et nytt selskap kan da trafikere noen få strekninger. Sånn, vi har Kroner som flyr til og fra Trondheim. Bitt lite flyselskap, én strekning. Norwegian startet som BCB, de trafikerte Vestlandsrutten. Sånne Fokkerfly, propellfly som fløy mellom Trondheim og Stavanger. Så et flyselskap kunne ta én rute, sant? Mens du kan ikke si til kunden din at du skal kjøpe abonnement fra Chess. Nei, du kan bare ringe til folk på Østlandet med dette teleselskapet her. Du må tilby tjenester til alle. Og så har teleselskap, spesielt i USA, veldig strengt regelverk. Du har blant annet sånn nødsamtaler 911. Da skal teleselskapet fortelle hvor den telefonen er henne. Så hvis ikke folk klarer å forklare hvor de er, så skal teleselskapet kunne fortelle nødsentralen hvor den telefonen er henne. Det er jo selvfølgelig krevende.
Og så må de samarbeide også med konkurrenter. Det er klart at de nye flyselskapene, de samarbeider ikke med konkurrentene. Det kan hende du kan reise videre, du kan ta Norwegian til Oslo og reise videre med SAS, men det er jo passasjerens sak. Men her må du samarbeide med konkurrentene, for du skal sende telefonsamtalen videre. Mange standarder, store avvik fra standard, det var et kjempeproblem her. At de hadde en standard, men det var ikke fullt. Og da får du et problem. Spesielt de nye som ikke kjenner detaljene. Og så veldig komplekse prisfastsettingssystem. Og det er bedre i USA enn i Norge. I USA, hvis du ringer fra et fengsel, så er det en takst. Ringer du fra et universitet, så er det en annen takst. Mens i Norge så har vi mye enklere prisfastsettingssystem. Forutsetter at du har gode sånne back-office-systemer. Det er et ord som vi skal bruke litt her. Hva er back-office? Jo, det er de systemene som kundene ikke ser, men som du trenger bak kulissene for å få drive hele virksomheten. Hvis det er et flyselskap, så vil back-office være sånne vedlikeholdssystemer, som sier når du må skifte ut flymotoren din og når du må drive vedlikehold på flyene. Det vil være systemer for innkjøp av drivstoff og masse andre ting. Bagasjesystemer. Ting kundene egentlig ikke ser. Og her finnes det ikke. Jo, det finnes noen, men de er ikke gode. Og de krever svær egen innsats for å få selv ferdige systemer til å virke. Høy egen kompetanse, og klart nye firmaer vil ofte ikke ha den kompetansen. De kan selvfølgelig kjøpe den for andre. De kan gå til de som jobber i de store selskapene og tilby veldig god lønn. Men det er få folk, og det er selvfølgelig dyrt å lure folk over med høye lønninger. Så vi skal se på en case. Et firma som heter Broad Street. Og jeg var litt involvert i oppstarten her. Bare litt grann. Og han, Jim Williams, en professor fra Pittsburgh, han er en venn av meg, så han var da CEO for dette firmaet. Altså, de skulle få utnytte deregulering til sektoren, og nå er vi tilbake på 2000 cirka. Godt eksempel på oppstartsfirma og de problemene, det gikk konkurs etter 7-8 år. De skulle tilby sin egen teknologi. Det er klart at sånn som Chess, Ludo, Talkmo og alle de der, de er rene salgskontor. Det er altså, du går til Telenor eller Netcom, og Telenor og Netcom gjør hele jobben. Det eneste du gjør er å kontakte kundene, og du selger de mobiltelefoner, og de sender SIM-kort til dem, det gjør de. Og det SIM-kortet er da koblet opp til Netcom eller Telenor. Og Telenor fakturerer deg, og du fakturerer kundene. Så det er absolutt uproblematisk. Ulempen er jo selvfølgelig at du må da betale Telenor eller Netcom de prisene de vil ha. Og du kan ikke tilby noen ny teknologi. Du er altså bundet innenfor de løsningene. Men du kan tilby nye betalingsløsninger. Du kan gratis før klokken 16, og gratis hvis du ringer kompisen din, og dyrt hvis du er utlandet. Det kan du velge. Så det som Chess og alle de der gjør, de er blitt færre av de, og jeg ser jo, man skal liksom ha liksom konkurranse, men jeg bruker Talkmo, og Talkmo er da kjøpt opp av Telenor. Så man lurer seg på hvor mye konkurranse man egentlig har. Men det som er ideen der, Telenor, tilbyr all infrastruktur. Hvis du ser på disse nye selskapene, Ludo og Chess. Så hvis du har kunden her, og kunden ringer en sentral og setter opp ringer en annen kunde et eller annet sted gjennom et masse ledd, så er dette her Telenor sin business, eller Netcom. Det eneste dette nye selskapet gjør, det er at de sender en faktura her. Og kunden kan bestille nye tjenester. Og så vil Telenor sende en faktura hit. Så det du må håpe på da, er at det de fakturerer deg for, er mindre enn det du fakturerer kundene for. Så det her er et rent salgskontor. De som jobber her vet ingenting om telesektoren, og de vet ikke hvordan de skal sette opp en telefonsamtale. De eier ikke et program, de eier ikke en sentral, de eier absolutt ingen teknologi, ikke en antenne. Så det er en annen type ting. Men det selskapet her, de skal bygge sin egen infrastruktur.
Litt av samme problemet som NetCom hadde når de skulle komme inn i Norge. De vil også bygge sin egen infrastruktur. Hva er fordelen med det? Jo, du kan satse på ny teknologi. Og du blir ikke avhengig av å kjøpe tjenestene i så stor grad fra det eksisterende telefonselskapet. Vi skal se litt på forretningsidé, teknologi og tekniske løsninger. Se boka også. Vel, når de er nystartet firma, så må de tenke seg på hva skal være vår forretningsidé. Hva skal vi tilby? Hva skal tjenester? Hva skal produkter? Hvem er våre kunder? Hvor holder de til? Hvordan skal vi tilby tjenester? Hva slags teknologier skal vi bruke? Hva er kostnadene ved å selge det her? Og hva slags ressurser trenger du for å gjøre det her? Hva slags systemarkitektur må du ha? Hva må du bygge opp systemet? Hva slags prosesser og funksjoner må du ha internt i selskapet å håndtere det her? Og så må du ta noen analyser på volym. Hva er det vi kan tilby? Hva trenger vi av penger? Og så må du bygge en økonomisk modell for det hele. Det er selvfølgelig det her noe alle må gjøre som har laget et nytt firma, men selvfølgelig komplisert her ved at du skal bruke helt ny, komplisert teknologi. Ok. Bakgrunn. De skal altså være en CLEC, Local Exchange Carrier. Det er et fint ord for telefonselskap. De er competitive, altså en CLEC, og det er en kode man bruker for nye telefonselskap. De har tre sånne venture capitalist inni her med 62 millioner dollar hver, og ett finansieringsselskap med 120, det blir 180 millioner dollar, ganget med 6. Da får vi 1,2 milliarder norske kroner. Dette er finansiering som du kan få for nye forretningsideer i USA. Og det når du skal starte business i Norge, så må man hele tiden tenke på, i Norge så er det nesten så du kan skrive kroner her, 62 kroner, 120 kroner. Nei, du kan få mer enn det, men det er i hundretusener og millioner vi snakker om, ikke milliarder. Så du må aldri finne på i Norge å lage noe selskap som skal ut på den internasjonale arena der konkurrenten dine kan få sånne penger. Det er derfor vi ikke har noe sånn særlig med store IT-bedrifter i Norge. Det er derfor Microsoft holder til i USA. Det er derfor Apple holder til i USA. Det er derfor Facebook holder til i USA. Det er derfor Skype er i USA. Nesten alt i USA. Hvorfor det? Jo, selvfølgelig fordi det er et stort land, men også mulig å få sånne penger på ideer. Å begynne å lansere det her uten sånne penger, det er dødfødt. Da får vi heller holde på med småting som å lage flyselskap og sånne ting som er litt enklere. De hadde 16 byer på østkysten av USA som de startet med. New York, Boston, Philadelphia, Pittsburgh og så videre. 8 grunnleggere, rent med skal ha 400 ansatte. Hva vil de tilby? Jo, bredbånd til små, til mellomstore bedrifter, 6-50 ansatte. For de mente at det var et marked som i liten grad var der de standard telefonselskapene, de incumbent telefonselskapene, de eksisterende, tilbyr dårlige løsninger. De skulle ha en sånn DSL. Det er en vanlig telefonlinje frem til kunden, der du også kan kjøre data. Og de vil kjøre IP-telefoni. For 13 år siden, altså ca. 2000, så det IP-telefoni til å være fremtiden. Nå fikk vi nettopp noe IP-telefoni på høyskolen. Nå er ikke det fremtiden lenger. Hvorfor ikke det? Jo, fordi at mobiltelefoni er fremtiden. Det er selvfølgelig bare staten som kan finne på å installere. Ja, det er noen andre som gjør det også. Men altså, hva er vitsen at jeg har en telefon på kontoret mitt? Telefonen skal jo ligge i lommen din, sant? Det er den form for telefoni vi har i dag. Egentlig trenger ikke vi fast telefon her på høyskolen. Jeg for min bruker veldig lite telefon i jobbsammenheng, for jeg bruker mail. Så mail er mye greiere. Mye mindre forstyrrende. Jeg kan håndtere mail når jeg har tid. Telefonsamtalen må de håndtere når de ringer. Sant? Og folk som sånn som meg, som foreleser, vanskelig å ringe til. På
For det store delen av dagen du sitter enten i møter eller i telefon, der du er egentlig ikke tilgjengelig. SMS er kjekt, det bruker jeg når det er viktig, men e-post er selvfølgelig det supere, for det er det asynkront. Men jeg forstår at i år 2000 så var dette fremtiden. For da var det dyrt å ringe. Selv om det var ganske billig i USA, så var det i hvert fall mye dyrere enn det du kunne gjøre med IP-telefoni. Og da var IP-telefoni i fremtiden. Men nå tror jeg som sagt at det er fortiden. Så vil de tilby tradisjonell telelinje. Det vil de sikkert ikke tilby i dag, men det er å kunne bruke vanlige telefoner. Og så vil de ha et vanlig pakkekoblet nettverk, det vanlige type nett for å sende datatrafikk. Så satser de på disse her 16 byene. Og så er det masse tegninger her om hvordan infrastrukturen er, og det skal ikke vi se på detaljene, men grunnen til å ta det med, dette er en oversikt over infrastrukturen. Det er selvfølgelig langt fra detaljene, men dette er en oversikt av hva de trenger. Sånn, her har vi en kunde, telefon, fax, PC, rutere, koblet inn til et central office, altså en switch for det standard telefonselskapet. Så her måtte de leie plass til å sette inn sitt utstyr. Da går de inn i sentralen og setter inn sine bokser, får strøm fra det eksisterende teleselskapet, så de går inn i Telenor, hvis det var det, sin sentral, og setter inn sitt utstyr. Og så kobles det her opp med en høyhastighetslinje da, til et kontor i hver by på dette firmaet, og så er det koblinger ut til andre. Så det er masse sånne tegninger her. Hva slags tjenester skal tilby? Jo, lokaltelefon, long distance, de skiller USA på det, da gjør ikke vi Norge lenger. Voicemail, vanlig telefon, og så masse sånne tjenester. Flytte telefonen over til noen andre, sende videre og sånt som vi har i dag. PBX, det er lokal telefonsentral, og de skal ha kunnet gi sånne kort, slik at man kan ringe andre steder og belaste firma. Datatjenester, internett, VPN, altså det å kunne kjøre sånn remote desktop, og så e-post. Andre aktører her, jo, det er de standard telefonselskapene, incumbent. De eier ledningene, de eier telefonnummerne, og de eier kunden i dag. Så her vil du forsøke å stjele kunder fra dem. Så har du USA, Sprint blant annet, AT&T, som da leverer fjernvalg, altså long distance. Og så har du i tillegg en hel høy med uavhengig telefonselskap. Så har du nødnummeret, og så masse andre tjenester. Så er det noe som heter LATA, og det er teledistrikt, og inni sånn teledistrikt så ringer du lokalt, utover må du ha sånn long distance. Veldig komplisert struktur. Du skal registrere kunder, du skal sette opp samtaler mellom mange aktører, det er mange forskjellige selskap involvert. Veldig kompleks prissetting, kompleks fordeling av inntekter mellom leverandørene. Og vi skal se på noe av detaljene, som sagt, de er ikke pensum, selvfølgelig. Her er et eksempel fra nytt firma til eksisterende firma, lokale samtaler. Litt om hva som må settes opp i en sånn situasjon. Her har vi til eksisterende mellom teleområder, altså for eksempel fra New York til Pennsylvania, hva du må sette opp. Hva du må sette opp fra eksisterende til nytt, lokalt, mellom områder, fra nytt til fjernvalg, fra langdistanseselskap til nytt, fra nytt til lokale samtaler. Så du må tenke på alle mulige kombinasjoner her. Og dette er systemkomponentene. Du har altså et pre-sale-system, salgssystem, markedsføringssystem, det er deres eget. Så er det et system for å holde orden på nye ordrer. Da kjøper de et ferdig system, men problemet er at de ikke er helt ferdige, de ferdige systemene. Provisioning, det er å sette opp en ny kunde. Sant? Gi han et nummer.
sette opp hvem som skal betale for han, fortelle andre telefonselskaper nå dette nye nummeret kom på banen. Denne kunden som eier det. Regnskapssystem, også et ferdig system som ikke er helt ferdig. System for å holde orden på kundene, ferdig system. Så har du system for å flytte nummer. Folk vil jo flytte med seg nummer de har til det nye selskapet. Helpdesk, da kjøper de et ferdig system. De har et system for å holde orden på sine ansatte, lønnssystem og finansielt system. Så masse systemer, noen du lager selv, noen du kjøper andre, som skal da jobbe sammen. Ok, så kan du bygge selv, eller du kan kjøpe. Hvor lang tid tar det å bygge? Hvor lang tid tar det å implementere et ferdig system? Det er den avgjørelsen vi må ha i veldig mange firmaer. Hva er kostnaden med bygge i sammenligning med kostnaden å kjøpe? Hva koster det å vedlikeholde systemet? Hva så trenger du av kompetanse for å operere systemet? Og dette var et kjempeproblem her. Har du kontroll over endringer? At hvis du kjøper et ferdig system, så kan det bli endret uten at du har full kontroll. Har du ditt eget system, så har du kontroll selv. Hva så service får du fra de som leverer systemet? Og hva så funksjonalitet? Og hvor åpent er systemet for å integreres med andre system? Når vi nå bygger opp et nytt firma her, så føler jeg heldigvis mye mindre komplisert enn det her. Da. Så dette er viktig. Alt vi kjøper av ferdig system skal kunne da integreres med våre egne. Det betyr stort sett at vi har en åpen database som vi er kjent med. Problemet her er at mye av disse tjenestene må du kjøpe av folk du egentlig konkurrerer med. Så du kan ikke forvente så veldig god service. Sant? Når det samme er med Kjess og Lud, de masse krangler når de går til Telenor. De krangler at vi må betale for mye, de krangler over for dårlige tjenester. For du kjøper jo egentlig grunnleggende tjenester av dine konkurrenter. Du stjeler kundene deres, og så kommer du tilbake og sier, du, jeg har tatt disse kundene fra deg, og jeg trenger noen tjenester for å kunne serve dem. Så her er litt av opplegget. Back office system flow, sånn det ser ut. 16. mars år 2000. Relativt kompleks, som sagt. Program med arkitektur. Mer program med arkitektur. Hva er de kritiske faktorene for suksess i telesektoren? Vel, de sier innenfor real estate, altså eiendomsmegling, så er det tre viktige ting. Å selge et hus, det er hvor det ligger, og hvor det ligger, og hvor det ligger. Beliggenhet er alt. Det du ser her i Molde også, selger du et hus på Aukra, så kan du få 2 millioner for det. Selger du det samme huset inne i byen, så får du 5 millioner for det. I telekommunikasjon så fant de ut at det å kunne utføre det her, få satt opp samtaler, få det til å virke, det er selvfølgelig helt nødvendig. Det er at du kan lure kunden med bedre tjenester, lavere priser, men hvis ikke kunden får summetonen når han tar opp telefonen, hvis ikke han kan ringe når han vil, ikke telefonsamtalen kommer frem dit han skal, så mister du kunden igjen med en gang. De oppdaget jo fort at veldig mange av standardstemmene ikke var gode nok. Det var vanskelig å kontrollere salgsfolkene. De solgte tilbud og tjenester som var vanskelig å implementere. Det var nok et problem her. For å få kunden over, så måtte de lokke dem, og for å lokke dem, så ga de tilbud som kanskje var vanskelig å implementere rent teknisk. Det gjorde at de fikk veldig mange forskjellige sånne program. Markedsføring, som drømte opp nye planer og nye ideer hele tiden, som igjen måtte implementere. Sånn, ok, gratis etter klokken 5, vel, da må du vite nøyaktig når telefonsamtalen blir satt opp. Og hva med den telefonsamtalen som begynner 5 minutter på 5 og varer til klokken 6? Skal du ha en pris de første 5 minuttene og en ny pris på neste timen? Sånne ting tenker ikke markedsføringsfolkene på. De bare lager sånne planer. Og det er klart at ideelt sett så burde du ha en sterk kommunikasjon her med noe produksjon og markedsføring. Så ikke du selger noe du ikke kan levere. De eksisterende selskapene, både lokalt og de som her
som drev fjernvalg, de fulgte ikke standarder for å sette opp regninger, fakturering. Det var et kjempeproblem. Og så var ikke de selvfølgelig ikke så veldig vennligsinnet innstilt, for det var jo tross alt konkurrenter. Og det er jo et problem når du skal kjøpe tjenester av en konkurrent. Det er mulig, de må gi deg de tjenestene, de lovfester å gi deg, men de trenger ikke gi deg med mer enn en minimum av service. Og du krever kanskje ofte en veldig vennligsinnet leverandør. Og starter du andre firmaer, så vil leverandørene kanskje hjelpe deg i gang, for du kan bli en veldig god kunde fremover i tid. Men her så er dine leverandører også dine konkurrenter. Det er et stort problem i alle sånne sammenhenger. Deregulering fører ikke nødvendigvis til en god konkurransesituasjon. Og vi trenger ikke gå til helt til USA og se på telesektoren, vi kan se på de fergene over fjorden. Og i Norge så skal vi liksom sette fergene ut på anbud, men det er jo ganske latterlig, fordi at fergene må bruke samme teknologi, de bruker samme teknologi. De bruker samme mannskap. De kan ikke si et nytt fergeskap når vi skal kjøre med automatisk billettering. Da trenger ikke vi ha mer enn en matros som bor. Nei, det er lovfestet hvor mange matroser du skal bo. Når du først har de der, kan de like godt gå rundt og selge billetter. Så det er ikke mulighet på ny teknologi. Det er ikke mulighet for å gjøre noe annet enn å kjøre mellom Molde og Furneset. Det er anbudet ditt, og du skal kjøre etter en oppsatt ruteplan. Punktum. Det er ingen friheter i de anbudene. Og så er det masse statlige reguleringer som sier, som sagt, mannskap, skib og så videre. Vedlikeholdsrutiner som du må følge. Så i praksis så finnes det ingen konkurranse mellom fergeselskapene. Og i tillegg så er det sånn at det er jo i Norge et lite land, så det er ganske oversiktlig. Så Tide for eksempel, som er det store selskapet som konkurrerer med Fjord 1, de der kan sitte, så kan de egentlig spille sjakk med disse fergene sine. Tide kan gi et veldig dårlig anbud på Molde-Vestnes. Så Fjord 1 får, og da bruker Fjord 1 opp sine tre gassferger, og så kommer neste anbud, det er et fergestrekk ned på Sørlandet, eller Rogaland. Og nå vet Tide at nå har Fjord 1 brutt opp sine tre gassferger, og her skal det også være tre gassferger, så gir de et forferdelig dårlig anbud, men det må de få, for det er ingen konkurrenter, sant? Det som vi hørte ut, de skulle legge den ut på anbud. Hvor mange var det som kom inn med konkurransetilbud? Ingen. Fordi at for å drive hurtigruten så må du ha en haug av skib, som er passet for den norske farvann, sant, med masse trøster og ikke alt for store og så videre. Hvem har sånne skib? Jo, ingen. Så du er en sånn der catch-22, det er håpløst. Skal du ha reell konkurranse, så må du ha en uoversiktlig situasjon. Søppeltømming i Molde, kan du få konkurranse der? Egentlig ikke. For du ender opp med et selskap som heter Øverland, som kjører søppelbiler ved siden av kommunen sine søppelbiler. Og et nytt selskap kan vanskelig komme inn, fordi at det krever så mye for å komme i gang. Men selvfølgelig, hvis du skal selge kaffe på flyplassen, det kan de annonsere ut og se hvem som vil komme og betale mest for å selge kaffe på flyplassen. For der kan det være, du vil ikke ha en oversikt over alle aktørene. Men i fergesektoren er det alt for oversiktlig, det er alt for regulert at du kan få fri konkurranse. Og her er problemet er at det er så komplekst at det er veldig få som klarer å komme inn og takle det her. Og i og med at standarden ikke brukes 100%, så er det bare de eksisterende selskapene. De vet jo, nei, når vi sender regninger så bruker ikke vi den standarden, vi bruker bare nesten den standarden. De vet hvor unntaken er. Det vil ikke et nytt selskap vite, så de får masse problemer. Vi har sett ferge, jernbane, hurtigruten Norge. Alt for oversiktlig at du kan få en reell konkurranssituasjon. Asfalt, samarbeid med aktørene, de gir jo utfengselstraff og bøter der noe sånt, for de må jo være forferdelig enkelt å samarbeide. De er så kørka dumme at de skriver avtaler og sånne ting, sant? Men jeg mener, i et lite land som Norge, sant, nå er det to firmaer som kan finne på å gi tilbud på asfalt i Møre og Romsdal. Ja, de går jo på jakt i lag. De prater vel, de tar vel en øl i lag en gang blant. Nei, vi er ikke særlig interessert. Hvis dere holder dere under Trøndelag, så skal vi holde oss under Møre og Romsdal. Hvis du sier det til en fyr du kjenner godt, så sjef i det andre selskapet, så er det jo klart at da er sannsynligheten for at noen skal bli tatt lik null.
Og når du gir det dårlige anbudet i Møre og Romsdal, så legger du bare på i anbudet sånn, ekstra transportomkostninger, for du har jo din base i Trøndelag. Sånn. Så du vet at du kommer ikke til å få det anbudet. Men det vet den andre parten også. Så i en oversiktlig situasjon, så får du ikke konkurranse. Det har vært litt konkurranse i telesektoren ved at disse nye selskapene har kommet inn. Men hva som skjer da? Talkmore er jo et av de få selskapene som har fungert. Så kommer Telenor og kjøper Talkmore. Så da er ikke det konkurranse lenger. Ja, det store samfunnsmessige konsekvenser ved å miste aktører. Det er klart at innenfor telesektoren, spesielt i USA, AT&T, et stort selskap, eide alt. Men samtidig hadde de muligheten til å drive veldig mye forskning. De tjente masse penger, så de drev jo Bell Labs og mange andre. Sant? Hva har Bell Labs gjort? De har laget oss Unix, blant annet. Så det at du hadde store aktører som drev forskning, forskning også litt utover særlig telesektoren, det var viktig. Så det har du tapt. Sammen i Norge, Televerket var jo en ressurs når det gjaldt forskning på mange områder. Vi hører at Televerkets forskningsinstitutt, nå er ikke Telenor interessert i å drive noe særlig forskning. Hvorfor det? Det er fordi de driver en hard business, og de må slåss med andre som ikke bruker penger på deal, eller forskning eller nyttige ting. Så de må bruke sine penger der de kan tjene penger. Så det er en konsekvens av det hele. Og selvfølgelig så, til syvende og sist, er kanskje ikke bedriften interessert i konkurranse. Konkurranse betyr at du må jobbe hardere og ta lavere priser, og hvem vil det? Altså gjør de alt de kan for å sabotere konkurranse. Det er noen områder vi har fått konkurranse på. Fly. Norwegian kom i tillegg til SAS. Hvorfor det? Jo, jeg mener at det her skyldes veldig deregulering. De fikk lov. Det var det viktige. Før hadde de ikke lov. Men også at Norwegian var mye flinkere til å utnytte IT og selge billetter på nett enn det SAS var. SAS kom motvillig etter, mens Norwegian var foran. Akkurat som Ryanair også var veldig tidlig ute med å bruke internett for billettbestilling. Så der har vi fått konkurranse. Et av de få områdene. Det er fordi de nye aktørene klarte å komme inn. Et annet eksempel er bank. Før var din personlige bank, det var banken der borte. Men nå kan du ha en bank på nettet, Gjensidig Bank, Skandiabanken, hva de heter. Du vet ikke hvor kontoret deres ligger henne, men du får tilgang på nett. Det er altså nye banker, de har kommet inn, de har konkurrert med de eksisterende. Og hvordan har de klart det? For de eksisterende har jo aldri fordeler. Jo, de har utnyttet ny teknologi, altså IT her også, mye bedre enn de eksisterende. Så de eksisterende kom inn med internettløsninger ganske tidlig, men de hadde høye priser. Gebyr på bankgiro og så videre. Så kom Skandiabanken og som svensk bank inn med null gebyr, fikk en viss rente, bedre tilbud. Kanskje også bedre internettløsninger. Nå var jo ideen her da, med den telesektoren, her var også ny teknologi. Altså IP-telefoni. Men problemet var selvfølgelig at det var for komplekst å håndtere det her. Så, hvis vi konkluderer, en mengde detaljer kan drepe datasystem. Det kan drepe prosjekt eller forretningsidé. Så ideen er, forsøk å redusere detaljen til et minimum. Ofte har vi muligheten til det, med å si at disse funksjonene her, sånn nice to have funksjoner, men ikke helt nødvendige, de venter vi med. Her var problemet at du klarte ikke å sette opp en telefonsamtale uten at du hadde håndtert alle detaljene. Problemet her, svak standardisering i infrastrukturen og mangel på adekvat programvare. De har selvfølgelig noe med hverandre begge deler å gjøre. Så det var ikke så enkelt å komme i gang. Det krevde lang erfaring. Det tok lang tid. Og når ting tar lang tid, betyr det at kostnaden din løper lenge før inntektene kommer. Det er veldig farlig. Ellers, suksessen til prosjekt ofte avhengig av at vi kan sette realistiske mål, og det er viktig. Men alt, jo, man gjorde på en måte rett, alt rett her, men så var det det at det var for vanskelig å gjøre det her i praksis. Vi kan ta pause, kan vi se litt på det her. Det her har vi egentlig vært borte i øving 1, med det der konferansesystemet var litt av det samme. Men dette er et eksempel på et system som har så mange aspekter ved seg, at det sannsynligvis er uløselig. Men vi skal se litt på det etter pause.